Mitt navn Gine Vassstrand, dette min sidekick, eller kanskje i akkurat utfordrer. Denne filmen du min utfordrer, ja. Vi har blitt utfordret av Frisk, Clean Breath, 2 Hours, til å lage den absolutt beste reklamefilmen. Dette er telefonsvareren til 9-7. Frisk, 2 Hours. Fresh, now. Vi har 30 minutter hver på å utforme ideen, og så framføre den. Så her er det om å gjøre å prestere best. Gå vekk! Husk! Sånn. Hvis det er vidne, så skal jeg få massasje hver dag i en hel måned. Hvis du vinner, skal jeg ta Milano hver morgen klokka 5 i en måned. Er du klar? Ja. Kjør litt fresh breath i 2 timer. Godt. Ok. Det er ekstremt mye som står på spill. Jeg har ikke råd til å drite meg ut. Men jeg lurer på om jeg skal ringe og lufte ideen min litt med familien min. Er det lov? Det er innenfor. Altså, ta Milano hver dag, klokka 5, i 30 dager. Jeg klarer hvor sykt, mentalt, exhausting det er. Hver gang jeg ser mine egne YouTube-videoer, så tenker jeg sånn, neste gang skal jeg pynte meg litt. Noah? Ja? Har du hatt møte med skolen mens du sover? Jeg sover ikke. Det gjorde du vel? Jørgen trenger råd fra oss. Hva du sa? Kan alle samle seg for dine telefonsamtalen? Silas, du må ly. Kom hit. Yes, yes. Jeg har 30 minutter! Kan dere samles foran kamera, så jeg ser hvem jeg snakker med? Ja. Ok. Konseptet heter «Fra shabby til chic». Så det begynner med at jeg liksom går ut, og så har jeg på meg... Ja, sånn cirka sånn er jeg nå. Ser shabby ut, ikke sant? Og så... Driver og ringer masse folk. Ingen svarer meg. Kommer bare til telefonsvaret. Jeg er ensom. Ingen gidder være der med meg. Og så tar jeg en pastill med Frisk. Og så bare bam! Nytt bilde. Høye hæler. Utringning. Kort skjørt. Tar opp telefonen. Ringer folk. Alle svarer meg med en gang. Skjønner dere? Ja. Og det jeg har tatt utgangspunkt i, er jo at Frisk sin, sånn, sitt slagord for tida er «staying together by keeping apart». Ja. Så når jeg har liksom fjonget meg opp og sånn, da skal jeg ringe dette nummeret her, og så sier jeg «staying together», og så snur jeg telefonen mot kamera, og så sier dere «by keeping apart». «Keeping together» «by staying apart». Alle sammen nå. «Keeping together» Øv. Ja, øv. Ok, jeg må finne antrekk. Ok, da tenker jeg første antrekket mitt, det er nesten som nå, men det er enda mer shabby på en måte. Dette er litt shabby. Skal jeg ha på meg parikk? Jeg vil ha prøve det. Hva heter han, faren til Miley Cyrus? Ray... Hvis du liksom bare filmer meg, hel figur, er veldig trist og liksom sånn, ringer ingen svarer. Jeg ringer deg, Morten, og du lar det gå til telefonsvar. Ok, jeg kommer herfra da, liksom. Oi, Svaren til 9-7. Jeg begynner å tvile på ideen min også. Dette er telefonsvaren til 9-7. Telefonsvaren til 9-7. Ok, man står på samme sted, og så hopper du rundt. Ok, her. Ok, det er the big change-up. Må
må liksom være sånn at man tenker sånn, wow, what a transformation. God damn, girl! Det var mer enn bare frisk pust. Æsj. Ok, men jeg prøver. Nå skal jeg ringe igjen. Og da må jeg svare meg på første ring. What up, fam? Da må vi være til slagordet vårt. Jeg sier staying together, og så snur jeg telefonen mot Emilie, og så sier dere by keeping apart. Ok, klar? Nå må vente en Emil Ekker. Emil Ekker. Ok, klare? Friskbokse. Ok. Staying together. By keeping apart. Utrolig bra jobba, folkens. Takk for meg. Ja. Der er Martin. Klar! Ok, det er min tur. Planen min er at jeg så en reklamfilm med Brad Pitt for noen år siden. Han var sykt kul. Han hadde liksom levd seg helt inn i rollen. Det var svart-hvitt. Han liksom bare var sånn still face hele tiden. Og bare sa skikkelig kule ting og var skikkelig poetisk og sånt. Så det er det jeg skal prøve å gå for. Kan du ikke ha en helt sånn igjen? Jeg må være sånn chill, italiensk, mafia-boss-type. Det hadde vært jævlig fett hvis jeg hadde kommet ut av bilen. Liksom ut med hvit skjorte, liksom. Og så bare, hello everyone. Just me and my freshener. Et eller annet. Det finner jeg ut av. Ja. Bling, bling. Sånn. Føler at jeg må ha litt sånn, at liksom frisk er på en måte det er elskeren min, eller at det er noe sånn, jeg må prate til hun på den måten, liksom der, I love, ja, mye sånn. Bilen står der. Ja. Det jeg hadde tenkt, det var at jeg liksom sier noe her først, og så liksom har jeg på en måte en pause når jeg går ut, og med at du liksom filmer fortsatt, at jeg liksom går ut sånn, og så fortsetter jeg å si noe. Ja, det er... Hæ? Jeg åpner en knapp til, hvis det ikke skal skje sjokke. Ok, greit. Og så går jeg liksom ut hit, og så liksom fortsetter jeg å si noe her. Mm. Og så tar jeg noen sånne lange pauser hvor jeg liksom ser litt sånn vekk. Mm. Og så foreslår jeg at du har et sånn innklippsbilde. At det liksom, at du har, det er nesten bare her da. Mm. Fader, altså nå, de har jo skryt hele tiden at det er så god i engelsk, og så nå bare choker jeg helt. We'll see what happens when it happens. I'm just gonna warm up with some English trials. Okay, you can start now. Emilia. Frisk. You've always been there for me. Frisk. Remember the first time I met you. Oh, you smell so good. I feel you in my mouth, in my soul. Every time I come around, you make me smile. You make me think. Frisk. You're so frisk. Men du må eie det andre. Ja, jeg vet jo det, men jeg prøver, men det er vanskelig. Jeg blir sånn fikkelig med det her, sånn. 2 hours. Fresh mouth. Kids, be silent now. It's the best breath. I ever had. God damn it. Da har vi laget hver vår reklamefilm. Åh, nå kom jeg på... det tenkte jeg ikke på når jeg gjorde det, faktisk. Hva? Lagde reklamefilmen. Ja, hva? Ja, straffen. Hva det var for noe. Det hadde motivert meg enda mer. Ja. Jeg tenkte på det hele tiden. Du gjorde det? Ja, shit. Det er veldig, veldig mye som står på spill her. Forhåpentligvis så har jeg lojale følgere der hjemme. Så jeg håper at publikummet mitt støtter meg nå. Så jeg slipper å stå opp 5 om morgenen, hver dag, i 30 dager. Så nå er det opp til dere å bedømme
hvem av oss lager den beste frisk reklame? De må kommentere. Ja, det kan du si, for det liker du så godt. Ja, de må kommentere under hvem som dere følte vant den konkurransen. Skriv Jørgine hvis du mente Jørgine, og Morten aka Maskina 11 hvis du synes at jeg hadde den beste reklamefilm. Og vinneren? Blir trekt. Om en uke. På Instastory. Story. Story. Dette telefonsvareren til 9. Frisk, you've always been there for me. Remember the first time I met you? I feel you in my mouth, in my soul. You make me think. Frisk, 2 hours. Fresh mouth. Frisk, you make me complete. Fresh. That's me. Chicken boom, bang, bang, ding, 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 ding